Herman Bildalen, comeback i ØF Årdal. Hvordan kjennes dette? Nei, det føles veldig bra. Det var veldig gøy, og hadde det veldig gøy på her. Og deilig med seier på siste kamp, hjemmekamp for året. Fem skåringer ble det på det? Ja, grei start. Det er jo ikke bare måneder som teller, men jeg har to treninger, og føler jeg har mye mer å bidra med enn det jeg gjorde i dag. Så jeg har noen bomskudd også, som jeg ikke så veldig kjønn, men det kommer. Det har vært litt hemmelighetsskriveri rundt din signering i ØIF. Ingen ville bekrefte noe før du står her i dag. Hvorfor det? Nei, det skulle jo være litt sånn media på det, og skape litt interesse til kampen for å få flere på kamp. Og så det har vært litt sånn artsirkus og mye meldinger og sånn, men det har gått fint altså. Det ble sendt ut en nisse her på oppvarming, og det var jo ikke det? Nei, det var ikke meg. Jeg sto og var med opp på Atletica, så det var litt spesielt også. Var det for å lure folk? For å prøve å lure dere da. Så vet ikke om det gikk. Du kommer hjem til Sørlandet, hvorfor det? Nei, som jeg sa, at vi hadde 11 nye spillere på et lag, og det hadde en veldig tøff start på sesongen som lag, og det ble veldig press fra toppen, og jeg fikk ikke de sjansene jeg ønsket å få, jeg synes jeg fortjente å få, så da tok jeg grep og valgte å gå videre. Er det for å være en sterke kandidat til VM-troppen, hvor du kan komme med? Absolutt, jeg har jo lyst til å være med der, så det hjelper ikke å sitte på benken. Så det sier seg selv, så da å få spille nå er jo absolutt det som er viktigst. Reda, er det troppen, den endelige troppen? Har du gode sjanser, føler du? Jeg vet ikke, det får de finne ut av. Jeg legger meg opp i det, jeg bare gjør så godt igjen, så håper jeg blir troppen. Den opptakten til kampen her med mye hemmeligheter du gikk, har det påvirket din opplanding til match? Nei, egentlig ikke. Jeg synes jeg har bare prøvd å fokusere på det som jeg skal, og det synes jeg har gått fint. Jeg har bare tenkt på de oppgavene, og ja. Tenk på en kamp på gangen, så er det god idé. Kristian Kjelling sa til meg at Drammen prøvde å hente deg før tidligere i høst. Tidligere i høst? Han har prøvd å hente deg når du ikke fikk så mye spillet i Danmark. Ja. Men at Drammen ikke hadde råd som klubb, har du noe kommentar til det? Nei, det bare løser seg ikke økonomisk. Og det er jo ikke noen annen kommentar enn det. Men nå har du 5,5 år lang avtale i ØIF. Hva er det du ønsker å oppnå med ØIF her? Nei, det er jo ikke opp, men det er bare som vi som klubb skal bli bedre, og ønsker selvfølgelig å ta sluttspillet, noe som er viktigst med alt her i Norge nå. Så det er det jeg ønsker opp på. Og bli ekstra opp.